that, Bravo? Go. Very good. Si noe til Jeremy, som jeg bare har kjent litt grann. Jeg kjenner deg ikke helt, men jeg begynner å kjenne kunsten din. Og det er jo så fantastisk med dette ballerina-greiene, da. Altså, det er så fantastisk at en ung mann på din alder elsker å male ballerinaer og kaller seg The Ballerina Artist. Det synes jeg er imponerende. Så jeg blir helt glad i hjertet mitt. Og jeg er veldig stolt og glad over at du vil stille ut her. Og jeg ønsker deg lykke til med videre utstillinger. Du kommer til å nå langt. Ja. Jeg tror det. Jeg tror Jeremy kommer til å nå langt. Du er på Instagram og YouTube og Facebook og alt mulig, og folk over hele verden kjenner til deg. Og nå i Halden, lille Halden, så kjenner vi også litt til deg. Og du skal få en gave av meg som skal være en inspirasjon til videre jobber. Så jeg håper du vil fortsette med å være The Ballerina Artist så lenge du vil. The whole life. Vær så god. Sånn, ja. Og da er utstillingen åpnet, så da kan dere gå rundt og kjøpe enda mer. Her var det folk sammen. Ja, ja. Velkommen inn i varmen. Tusen takk. Hurra! The king is now 84 years old. King Harald of Norway. Det er fint da. Vi har en festning her.